Da vi på Røde Kors Haugland Rehabiliteringssenter, som i streik, i hvert fall da fagforbundets medlemmer, for å få på plass en god pensjonsordning. Både for de som jobber her nå, og for de fremtidige ansatte. Kortversjonen av denne konflikten har jo utgangspunkt i at rehabiliteringssenteret har i dag en pensjonsordning som er lik det kommunalt ansatte har, lik det som de ansatte på helseforetakene har, en offentlig tjenestepensjon. Og vi har da fått en diskusjon om å endre det pensjonssystemet, og hvor fagforbundet har vært veldig tydelig på at vi ønsker å videreføre de viktigste verdiene i en ny ordning. Det vil si at alle skal være sikret en livsvarig tjenestepensjon, og den må være lik for kvinner og menn på grunn av forskjellene i levealder. Det vil si at det må spares litt mer for kvinner. Det har vi da ikke blitt enige med arbeidsgiver om, og derfor så er jeg også her i dag for å snakke med de som er i streik og prøve å forklare litt om forskjellene på de forskjellige pensjonsordningene, slik at man skjønner hvorfor denne kampen er viktig å ta, både for dagens ansatte, men også ikke minst for de som kommer etter oss, både her og i andre virksomheter som har tjenestepensjon.